tar en liten ting og ordner her imens. Det mange typer øvelser og leker som vi har, hvor vi både bruker kroppen og hodet og munnen. Man skal være sliten etter man har vært på en dramatime, akkurat som når man har vært i en gymtime. Jeg har blitt litt bedre konsentrert i timer også, etter å ha spilt dette Narnia-stykket. Man tør kanskje å si noe i klassen som man ikke har gjort før. Trine får mye bedre samhold, vi mye tryggere på hverandre, vi har fått mange nye venner.